Hva er smartus? Starten på et smartus det er egentlig lysstyring. Da. Tenker du en vanlig dimmer, så kan du bytte ut den med X-komfort. Har du egentlig en trådløs trykknapp, bryteren er trådløs fysisk, kan settes rett på lasteveggen uten å bore hull. Snakker trådløst da opp mot en pille, en aktuator, så dimmer da lyset ditt. Hvis jeg setter opp en sånn liten element opp i lampa, ja. Så er den trådløs, den kan jeg sette hvor jeg vil, ja. Og bare trykke på av og på og dimme. Helt riktig.